Her min Garden Fox plenklipper som jeg fikk hos bestekompisen min for noen år siden. Den har ikke vært i bruk siden 2018. Da var jeg uheldig å komme bort i en stein, og knivbladet ble ganske så bøyd. Så når sommeren 2019 kom, så hadde jeg ikke plenklipper. Eller jeg hadde plenklipper, men alt vibrerte når jeg startet. Så jeg stakk til et lokalt sted for å kjøpe nytt blad. De hadde ikke, de måtte bestille. Det var i mai 2019. Oktober eller november 2019, da fikk jeg bladet. Da var sommeren over, og vel så det. I mellomtida så hadde jeg kjøpt en Stiga Estate 2084H, en cityklipper. Den har fungert helt fint, ikke vært noe problem. Men nå, når jeg skulle ta den ut for et par uker siden og begynne å klippe, jeg får ikke start på den. Jeg får ikke, det skjer ingenting når jeg vrir nøkkelen. Ingenting. Så, jeg må bruke den her. Og jeg har 1,5 mål med plen som skal klippes. Det tar lang tid med en sånn her. Og den har ikke vært i bruk siden 2018. Den var kjørt hardt. Og den var våt når jeg satte den ifra meg. Der er bensin på tanken. Den er 5 år gammel. Jeg vet ikke hvordan olje er. Jeg vet ingenting. Den har ikke vært startet på 5 år. Så jeg tror vi må prøve å jobbe litt med den. Og så se hvordan vi skal gripe den. Så det første vi gjør, det er å se om man tørner rundt. Tørner den ikke rundt, så er det ingen vits i å holde på med å prøve å få den i gang. Men før jeg drar i snora, så tar jeg ut tennpluggen, for jeg vil ikke at han skal starte. Han blir neppe å starte, men jeg vil ikke at han skal starte uansett. Så starte med tennpluggen, ta den av. Se, den har en del rust på. Det her lover ikke godt. Jeg tror vi må ta litt VD40 ned i sylinderen. Tar ut denne tennpluggen, og så har vi VD40 inn i sylinderen. Men før det så hiver han på en sånn provisorisk arbeidsbenk. Ok. Så. Det var ikke 19 en gang. 21 da. Jepp. Ja. Ser det for så vidt greit ut. Litt karbon på den. Men den ser tørr og fin ut. Skal vi se. Han går tungt rundt, selv med pluggen ute. Jeg tror kanskje vi tar av det dekselet, og se om det kan være noe nede i svinghjulet. Kanskje en mus har bygd døyre eller noe sånt. Vi vet ikke. 6 millimeter. Det var vel... Nå. 6,5. Det er ikke 6 heller. Nei, vent, hva gjør det? Vi har en 7 her. Ja. Toppent.
Du må ha med de her to skruene her. De er ikke 6 millimeter. De er ikke 7 millimeter. Men de krever 6,5 millimeter. Det er helt bortenfor min fatteevne hvorfor de bruker sånne ukurante størrelser. Men det er ikke noe i sveisetang ikke fikser. Ok. Da var det ingenting. Det er høvelig vindstille nå. Mygga hun koser seg. Og det gjør det ikke jeg når mygga er ute og koser seg. Og den koser seg selv om jeg bruker en Thermacell myggjager. Med noe sånne matte, sånne antimyggmatte som jeg kjøpte fra Kina. De er kjempedårlige. Hva vi har her? Ok, det går igjen der. Ser ikke ut så der er noe greier. Men jeg skal ta av det dekselet for sikkerhets skyld. For har en mus laget seg et bol her under dekselet, så får ikke motoren noe kjøling. Og da brenner man opp motoren. Det er 10 millimeter. Og som jeg hører og bør, så har noen fra Narnia vært og hentet en kartong 10 millimeter. Nei, det var ikke 10 millimeter heller. Ikke 9 millimeter heller. Det var en sånn tommedrit antageligvis. Skal vi se her. Kan det være en T8-del? Ja da. Nei da. Bare prøve å få det av. Ja, den er ikke tatt på morgenpisse. Ja. Jeg får bare anta at det ikke er noe under der. Men jeg liker ikke å gamble på sånne ting. Men her må jeg nok bare gjøre det, for jeg får ikke av de boltene. Jeg har ikke rett nøkkel. 3/8 så det ikke. Det er et eller annet magisk størrelse. Så, vi får ta oss og prøve å finne ut hvordan den bensinen er. Jeg regner med den er temmelig dårlig. Så skal vi sjekke luftfilteret også. Jeg fikk den løs. Den trofaste rørtangen.
Sånn. Og så er det en sånn idiotisk størrelse på bolt igjen, og den holder det her oljepeilerøret. To bolter. Samme size. Ok, ser rent og pent ut. Jeg tror nok det kanskje er litt rust på det her svinghjulet. Kanskje stemplet har fått litt rust på seg. Men den har stått inne hele tiden, selv om den har stått ute. Så den har stått under tak hele tiden. Så vi tar av den her luftfilterboksen. Aha. Ja, det var noe skjetten, men det er ennå olje, og det skal det jo være på de her. Jeg bruker aldri å dra fingeren på de her, i tilfelle de begynner å gå i oppløsning. Jeg tar heller en sånn her, sånn liten sånn her sak, så drar jeg den bare litt sånn forsiktig. Vi ser at han er føyelig ennå den her, så det er godt det filteret. Så var det bensin. Ta og sjekke den. Ja, tanken er faktisk tørr. Han er faktisk helt tørr. Og det er et godt tegn. Men det er litt drit inni han. Ja, ja. Jeg vet det mangler en bolt her, som forsvant på grunn av all vibrasjon. Oi, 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 oi. For et kaos. Ser ut for at det mangler noe her. Så man ser her, akkurat her. Den skal festes her og inni her. Men det er jo en kjempeåpning mellom det. Så hva som skal være mellom der? Alt sammen her er jo løst. Jeg skal skru av den her, og så forgaseren og tanken. Så får vi se litt på det her. Har vi se her. Den ser noe fæl ut. Ta og gjør det rett. Yes, da ble det stopp. Jeg har ikke de boltene jeg trenger for å montere her i området. Så skal det være en bolt her. Så jeg må se om jeg finner det. Jeg har lett gjennom det jeg har av bolter. Det er ikke mye. Det er tydelig at det har vært mye vibrasjoner her, for typeskjeltet har ramlet av. Så... Men heldigvis så står det nå her hvordan type motor det er. Så det jeg skal gjøre, jeg skal gå inn og så skal jeg finne delekatalogen til den her.
ser hva slags bolter jeg trenger, hva som mangler her i området, mellom bensintanken og selve motoren. Det virker så at det skal være noe imellom der. Det er et ganske stort mellomrom. Så, ja, jeg får ikke gjort noe mer i kveld. Klokka er blitt 10, det er mye mygg, det er mye knott, jeg holder på å bli oppetten. Vi ses snart. Det har gått noen dager, og det har vært litt umulig å jobbe. For enten så har det vært veldig, veldig varmt, eller så har det regnet. Så det er liksom, og jeg har ikke plass inn i garasjen nå, det er jam-packed. Så jeg tok meg en tur rundt på diverse lokale butikker som driver med reparasjoner av blenklippere og snøfreser og alt sånt. Ingen som har de delene jeg trenger. Så jeg dro på maskinforretninger. Nei, ingen som har de boltene jeg trenger, med den gjengestigningen. Så da fant jeg ut at ok, da må jeg bare improvisere. Så jeg fant noen bolter i skuffa. Feil gjengestigning selvfølgelig, men jeg gjenget opp de gjengene som trengtes for å få det her til å fungere, med sånn gjengeverktøy. Men så skal det også være en del mellom bensintanken og motoren. Og der brukte jeg rett og slett bare en bit av kobberrør. Det er for stor dimensjon, men det duger. Så det får bli fiksen for denne gangen. Nå må vi få på bensintanken, og så ja, luftfilter, få knappet sammen alt. Se om det starter. Om det starter så bytter vi kniv og olje. Ja, det har fått skuddet sammen. Men om det fungerer, det er jo en annen sak. Jeg orker ikke fullt tilfelle rottefelle. Nå har jeg peilet olja. Det viser at det skal være olja i den. Ikke fullt, men det er noe halvfullt. Så var det der. Push to prime. 3 ganger. Det tar 5 ganger. 6. Og nå skjønner jeg hvorfor han var så tung. Det er noe som er kjempetung. Tar jeg den inn. Ja vel. Det her greiene, det må justeres. Men nå vet vi han starter. Skal vi bare få ut kniven, og så får vi bytte olje på. Enkelt og greit. En grei ting som man kan tenke på når man skal løfte plenklipperen opp, det er å ikke ta i kvasse kanter. Jeg gjorde det. Jeg fikk blø for det også. Så vi legger plenklipperen over. Vi må passe på at vi ikke får bensin inn i motoren. Så vi må ikke tippe den for mye. Skal vi se. Sånn. Og så har jeg
en stein, lekastein, som jeg har å legge under her. Jeg prøver å ligge sånn høvelig jevnt. Sånn, vi trenger egentlig ikke mer halling enn det. Som vi ser, så har han fått seg en skikkelig smell. Den er bra bøyd. Og det bladet skal jo se sånn ut. Så den der er bra bøyd. Før vi gjør noe mer nå, før vi begynner med det her, skal vi ta ut tennpluggen. Eller tennplugghetta. Og så må vi se om vi finner den dreneringen til olja. Og den tror jeg vi har her. Og det ser ut som det er stål, og det her er aluminium. De to tingene der går som regel veldig dårlig sammen. Det ruster, og det ruster veldig, og den der får vi nok neppe ut. Jeg skal prøve, men jeg har meg i tvil. Så vi tar ut plugghetta. Vi vil ikke at den skal starte sånn. Når man skal bytte blad, så må man passe på at det er i balanse. Ser her, det er sånn høvelig balanse. Her. Tada! Det finnes spesialverktøy for det her. Jeg har det ikke, men det her det er så nært at det lar passere. Før man fjerner det her, så kan det være greit å se hvordan vei bladet står. Sånn at man setter på det nye bladet rett veien. Nå er jo det her bladet litt annerledes utformet. Men det ser ut som at det skal stå den veien, rett og slett. Det er 14 millimeter som holder den. Og så har vi på den her. At den kom løs av seg selv, ja, det var et under. Kjente det var vibrasjon i. Sånn ser det ut som vi skal være. Feilt blad. Det er altså feilt blad. Det går jo. Men vi ser holdet der kontra holdet der. Men vi ser også det at de her stoppinnene, de er rett. Mulig jeg tar og finner størrelsen her, så borer jeg bare opp her. Hvis jeg har så stor bor. Det tror jeg ikke jeg har. Så vi kan prøve å sette den på plass. Jeg kan ikke godt si jeg likte det der, nei. Nei. Det der tar jeg ikke sjansen på. For de her, de gjør ingenting nå. Jeg må se om jeg klarer å få borret opp det her. Vel, jeg er en av dem som tenker en god del sikkerhet. Og med å ha kniven festet sånn,
Det ser ikke jeg på som sikkert. Det er ingenting som låser den av, annet enn den bolten. Og den bolten, han kan komme løs. Kommer den løs, det er ikke noe hyggelig, for da kommer bladet løs. Så jeg må bare stoppe her nå. Og så får jeg bare bestille nytt blad. Jeg blir ikke å bestille fra den lokale butikken, Fisk og Mølle, som brukte 6-7 måneder på å skaffe feilt blad. Dessverre er jo det her noen år siden, så det er jo ikke noe, får ikke penger igjen. Men kanskje kan jeg selge det her til noen som har bruk for det. Hvem vet. Jeg kommer i hvert fall tilbake når at delene er kommet, og så får vi det montert, og så får vi klept. Og kanskje delene til den andre plenklipperen kommet til da, og har fått klept, hvem vet. Men det er greit å få den her i orden, for den her er fin å bruke der man ikke kommer til med setteklipperen. Rundt trær, i sånne hjørner, ja, sånne plasser. Så vi ses når at den delen er kommet.